Kära vänner, ännu en ny dag, en underbar dag. Det var många av er som var med på bönesamling. Väldigt uppmuntrande och berörande. Och vittnar om att Guds ande verkar här ibland oss. Och nu kommer en efter en insmygande här i ladan. Och medan vi samlas ska vi sjunga. Och så ska ni ha i hjärtat det här att ni är med och betjänar Sverige och Norge. Det är inga små möten. Människor talar om det uppe i Nordnorge och överallt. Och välsignas av atmosfären härifrån. Och det är ni som är med och skapar den med er öppenhet och bön och så vidare. Margot, tycker ni om då Margot leder lovsången? Ja, det gör vi ju. Så då vi sjunger någonting och då du kan sjunger du med. Och nu har vi ju ingen overhead. Vi har inte några sångböcker utdelade. Och då får ingen känna sig utanför. Så ska du inte uppleva det. Utan om du inte kan sångerna, så njut av att lyssna till en broder och syster bredvid dig som sjunger. Och då du kan så stämmer du in. Och så har vi en härlig frihet. Och vi talar ut över den här dagen. Där Guds ande är, där är frihet. Det är läget som råder i Jesu namn. Och det ska du känna. Att här är det lätt att andas. Här är det lätt att lovprisa Gud. Jag tycker det var så fantastiskt igår. Jag har känt mig lite nedstämd ett tag. Och jag tänkte, ja men har Gud glömt mig? Har Gud gjort fel? Är det jag som har gjort fel? Eller vad är det frågan om? Jag vet inte. Och varje steg har varit segt för mig att gå. Och så bara känner jag. Befrielsen då Nils Ove predikade så underbart. Och speciellt det här med att gå ner ännu djupare. Vi gräver ännu djupare. Och min längtan det är att bara förstå mer och mer av vad Gud vill göra. Fastän jag har nått över 70 så tänker jag ändå att det finns djupare. Djupare, djupare, djup att gräva i. Och mer att få. Halleluja. Känner ni samma längtan? Känner samma glädje inför det här? Det är ju ett jobb. Det är inte lättvindigt. Det är ett jobb. Och där ska vi vara och gräva djupare och djupare. Ska vi bara ta den här lilla kören först? Mer av Jesus.
Jag är så glad att jag får samarbeta med Sverigekanalen och sprida evangeliet, världens bästa budskap, om syndernas förlåtelse, om frid, om evigt liv. Det känns så gott. Och jag märker när jag talar med dem som leder det här arbetet att visionen är så tydlig och klar. Det är budskapet om Jesus som ska spridas i Sverige och Norden. Och du som vill vara med och stödja, jag vill verkligen vända mig till dig och säga, knäpp dina händer och bed för Sverigekanalen. Tala gott om den. Berätta för vänner och grannar om programmen. Och tänk om du skulle vara med och bli en månatlig givare. Det vore väldigt fint. Gud välsigne dig. Snart ska Herre, vi vill i ödmjuk glädje ta emot den här dagen som en kärleksgåva från dig. Och vi ber att få leva den till din ära. Jag välsignar var en som har kommit till samling och gudstjänst. Bara du vet vad vi bär på och vad vi längtar efter. Du känner varje personligt bönämne. Jag prisar ditt underbara namn. Tack att idag, som alla dagar, är ditt ord fyllt av liv och kraft. Och det möter oss mitt i den kamp och strid där vi finns. Jag prisar dig, Herre. Välsigna våra förkunnare idag. Tack för levande ord som mättar vår djupaste hunger och längtan. Du är här på denna plats. Och så långt vi förstår så vill vi ge dig, helige Ande, full frihet i våra liv, i vår tjänst och vår gemenskap. Kom och fyll oss till vår varelses innersta, du kärlekens och kraftens och glädjens helige Ande. Jag prisar dig och jag välsignar alla församlingar som på olika sätt är representerade i den här konferensen. Du vet om våra andliga hemförhållanden. Jag ber Herre att församling efter församling ska börja bli omtalad och intressant och respekterad på grund av mångfalden och rikedomen då det gäller andliga gåvor i tydlig och full funktion. Tack att du reser upp ett frigjort folk i denna tid som är här
hängivna hjärtan vill tjäna dig. Ta hand om vår gemenskap i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Det är med stor glädje och jag tycker det är en stor ära att få hälsa välkommen till självaste TV-chefen. Jag skulle önska att du kommer och berättar själv vad du heter, för att jag känner att det vrickar lite på tungan för mig. Välkommen, här är platsen. En varm applåd för en broder som har en vision om att evangelisera Norden. Ja, jag heter Gaudet. Och i Amerika, jag bodde i Amerika någon år. Så i Amerika, de klarade inte att säga Gaudet. Så jag måste finna en måte att lära dem. Och då har vi kallat dem, you can call me cow, cat. Så like mjö, like ku och katt. För det är cow, cat. Så cow, cat, det var mycket lättare. Så i Norge finns inte, jag blir kallt flera namn i Norge. Jag blir kallt Gandalf en gång. För namnet mitt är väldigt, väldigt vanskligt. Det är egentligen, detta är turkisk namn. Men jag är egypter, jag växte upp i Egypt. Och jag ska dela med er idag. Jag gläder mig till att vara med er idag. Jag tror Gud har ett ord för oss alla. Och det ordet över idag är vändepunkt i livet ditt. Alla av oss har vändepunkt. Så jag ska dela med er. Här är en person. Här är två. Och här är tre. Här är Moses. Här är Peter. Här är Gaudet. Så bara till att bara ha visualisering av vad vi ska snacka om idag. Och så jag fick ord för idag att Gud har en kallelse till var en av oss. Gud har en kallelse till dig. Det eneste som kan förhindra den kallelse, ikke djävulen, ikke omständigheter, ikke Gud, men dig. Gud har en kallelse i ditt liv. Och den eneste som kan stoppa och förhindra den kallelse i ditt liv, ikke djävulen, ikke omständigheter, ikke ektefelle, ikke Gud, men dig. Och den dagen du säger till Gud, okej Gud, du tar kontroll, 100%. När du ber denna bön, detta i sig själv är garanti att Gud ska fullföra sin kallelse i ditt liv. Hörde du vad jag säger idag? När du ber den enkels bön och du menar det 100%, okej Gud, jag ger dig mitt liv 100%, jag sol på dig 100%. Den bön i sig själv är garantist. Att Gud ska fullföra hela sin kallelse i ditt liv. För den enaste som förhindrar att Gud leder mig i mitt liv och fullföra den kallelse i mitt liv är mig. Med min skrapelhet, med min egocentrikhet, min stolthet, min allighet. Det är det som stoppar Gud att jobba med mig. Och därför Gud brukar hela mitt liv till att molda mig. Till att göra mig bruklig för han. Det är väldigt bra att ha ungdom gå till mission. Och det är väldigt bra. Men Gud, många gånger, han brukar många år i mitt liv. Till att göra mig klar för tjänsten. Jag ska dela med er några punkter idag. Och jag hoppas att Gud ska träffa dig på olika punkter. Din punkt är lite annorlunda än sitt punkt. Så när jag snackar bara att vara öppen. Och la Gud snacka till dig och dela detta med dig profetiskt. Far, vi bara ber i Jesu namn att du kommer in och pratar till oss. Det är inte mig, det är inte de som sitter här, men det är dig som pratar till oss. Som gör skillnad i vårt liv. Helige Ande, kom och dela vad du har på ditt hjärta för var en av oss. I din vändepunkt i vårt liv, att du också kan förändra vårt liv så vi kan säga ja till dig. 100%. Så ingen kan förhindra att vi blir brukt i Jesu Kristi namn. Jag ber för uppenbaring on kom över oss akkurat nu. Vi öppnar dörren av hjärta våra och säger kom och prata till mig.
Jeg legger alle mine defensive mekanismer til å ikke ta imot og si, prate til meg i dag. I Jesu navn. Amen. Jeg skal prøve å snakke og prate sakte, men gå fort i punkter. Så help me God. Første punkt, vendepunkt i Moses liv, da han blir født. Når han blir født, han hadde dødsdom. Fordi alle barn skulle bli drepes. Men moren sin, Jokabed, hun så at han var vakker. Det er litt rart i Bibelen. Han var vakker. Alle barna er vakker. Nei, det er ikke det. Han var ekstra vakker. Så hun vil ikke bare kaste han til døden. Og hun bare, Jokabed, hun er en tro dame. Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Hva skal jeg gjøre? Jeg kan tenke som Noah. Noah hadde en ark og satte folk inn i arken og kastet dem på vannet. Så Gud, jeg må oppmane deg. Jeg kan ikke beskytte denne baby. Han er vakker, og han har kallelse over sitt liv. Men de skal drepe oss alle hvis jeg gjemmer han mer enn de 3 måneder. Nå, du må gripe inn. Så jeg bare bruker det bildet jeg har, og jeg henter en liten basket, akkurat som Noah har gjort, og legger den baby inn i basket, og la den gå på vannet. Og du må ta kontroll. Djevelen ville drepe Moses, men Gud, ut av den tøffe tid, dødsdom, det bare skulle vært helt. Gud bare anvender at datteren til faro ser på babyen og blir forelsket inn i den babyen. Og hun bare henter moren. Kan vi betale deg så du kan beholde babyen? Kan vi betale deg så du kan beholde din egen baby? Og det er det ventepunkt. Hva djevelen ville gjøre i ditt liv, Gud kan anvende det til å være en velsignelse. Så den som ville drepe Moses, bli den som beskytter Moses og betaler mammaen sin til å amme han. Det er ingenting er umulig for Gud. Det første vendepunkt i dag i Moses liv, du skal dø. Jeg vet ikke hva er din barndom. Men det er noen ganger, når vi starter i vårt liv, det blir en fare i vårt liv. Enten du er sykdom eller et eller annet. Og Gud på en mirakuløs måte redder deg. Fordi Gud har en plan for ditt liv. Det er Moses i sin barndom. For meg, kanskje den første vendepunkt når jeg blir frelst. Det er meg nå. Jeg vokste opp i en ortodoks familie. Jeg var veldig religiøs. Jeg ville bare gå for Gud. Jeg vokste opp i Kairo. Den er en liten by. Har 15 millioner mennesker. Sorry, 19 millioner mennesker. Og det er mange mennesker overalt. Bare i Nord-Kairo, hvor jeg bor, det er 6 millioner mennesker bor der. Så det er masse mennesker. Og da jeg var 13 år, 14 år, hørte evangeliet om Jesus. Da jeg gikk til en ungdomsleir, og de pratet om, hvis du ikke har Gud i ditt liv, du skal gå til helvete. Beklager ordet, helvete her er litt farlig, men i Egypt, hvis du er en god predikant, du må minst nevne helvete 10 ganger på hver preke. Eller du er ikke god predikant. Det er bare, sånn er det med kultur. Vi er åpne, og de snakker om helvete og himmelen hele tiden i Egypt. Så jeg bestemte meg for Jesus, og jeg tror dette også reddet mitt liv. Hvis jeg ikke følte Jesus, jeg kunne bare enda opp narkoman, eller jeg var veldig røff i mitt liv. Så 13 år, kanskje ikke som en baby som Moses, men 13 år, jeg aksepterte Jesus som min frelse. Og det var veldig enkelt at hvis du ikke har Jesus, du er fortapt. Du må ta imot Jesus. Og jeg så på mine venner, de bare gråta og løfte armen. Og så jeg var 13 år, 14 år, skjønte ikke så mye, men ja, jeg ville ha Jesus. Jeg ville ha Jesus. Så jeg tok imot Jesus. Og denne dagen, Gud, den vendepunkt skjedde i mitt liv. I løpet av 1 eller 2 år senere, Gud bare drar meg ned til å hente 2 ting. Be mye og lese Bibelen. Det var den som er veldig viktig for meg. Da har jeg flyttet til Peter. Jeg håper at du følger med meg. Jeg tror det er noe profetisk bilder for oss alle i dag. Men Peter, sin vendepunkt, en feilig dag. Han prøvde å fiske og fiske og fiske, og det var ingen fisk.
Jeg vet ikke om du er profesjonelt fisker og ikke har fiske. Det er litt mer, din ego blir ødelagt. Hvis du er en bilmekanik og prøver å fikse en bil, og klarer ikke å fikse bilen. Og de kommer til deg og sier, du, skal du ikke fikse bilen? Nei, jeg klarer ikke. Ja, er du ikke mekanik? Er du ikke fiskemann? Så Peter brukte hele dagen ikke fisk. Og når Jesus kom til sitt båt, og han prekte litt, og da Jesus sa til han, gå på kastenett på andre siden, og han hentet masse fisk. Og da Peter sa, Gud, jeg er en synder. Jeg klarer ikke det. Get out! Jeg vet ikke om du opplevde i ditt liv at når du bare, Gud, åpenbarer seg til deg. Gud, jeg klarer ikke. Dette er så sterk. Jeg vil ikke ha det. Ikke at du reject him, men Gud, det er så mye. Du kan gå ut. Og da Jesus sa til han, følge meg. Og Peter følte han. Moses blir reddet med en mirakuløs måte. Vi tror til mammaen sin. Peter blir frelst, og jeg blir frelst. Jeg tror det er en bilde av frelse fra mørket, frelse fra din djevelen ville ødelegge ditt liv. Men Gud har en plan i ditt liv. Gud har en plan i ditt liv. Djevelen snakker til deg hele tiden. Gud har ikke plan i ditt liv. Gud har en plan, men du har ødelagt Guds plan i ditt liv. Har du hørt dette før? Hva har du gjort de siste 40 år? Ingenting. Gud hadde en plan, men dumme du. Du ødelegte alt. Du skulle skamme deg over ditt liv. Først Moses blir frelst fra vannet, og derfor du kalte han Mosa. Mosa, det er et hieroglyfisk ord, at jeg tok han fra vannet. I snatched him from the water. That's what she said. Så han blir snatched fra vannet og blir reddet fra døden. Og jeg blir reddet i Kairo fra døden, fra det åndelige døden. Og Peter blir reddet fra en fiskerikarriere. Og han blir en menneskelig fiskekarriere. Og du blir reddet. Derfor du er her i dag. Jeg vet ikke, kanskje 1965, eller 1982, eller 1983. Men en dag, du blir reddet akkurat som Peter, og akkurat som Gaudet, og akkurat som Moses. The God of Moses is the same as the God of Peter, is the same as the God of Gaudet, is the same as the God of Donald. Han forandrer ikke seg. Han forandrer ikke seg. Dette er det første vendepunkt i de tre liv. Er dere med? Følger dere med? Forstår hva jeg sier? Eller skal jeg snakke, prate saktere? Ok. Det andre vendepunkt i Moses liv, når han fant ut hvem han er. Jeg er ikke en egypter. Jeg er en hebro. Jeg må redde de folket. Gud, bruk meg! Jeg må redde de folket. Her har jeg lært deg i Egypt. Jeg er veldig utdannet. Jeg er en militær leder. Noen sier at han gikk til Etiopia og hadde en del militær makt. Og han var forberedt til å bli en faro, eller en assistant faro. Så han var veldig utdannet, veldig bra. Gikk til bibelskole, utdannelseskole, teologiskole. Han er fantastisk. Moses, you are the man! Yeah, I am the man. Og jeg fikk en åpenbaring. Gud skal kalle meg til å redde alle de folket. Og første ting jeg skal gjøre, jeg skal drøpe den egypter. Jeg må ha en sønn, Sara sa til Abraham. Jeg må ha en sønn, 10 år i ørken. Jeg fikk ikke et barn. Du må skaffe et barn til meg. Jeg vet ikke hva skal jeg gjøre, Sara. Det er ikke meg. Det er Gud skal ikke gi deg en barn. Du må fikse det. Og hvis Gud ikke skal fikse det, jeg skal fikse det. Ta Hagar. Jeg flipper nå en annen historie hvis du følger med. Ta Hagar. Legg med henne. Gi meg et barn. Ok. Ok, Sara. Whatever you say. Og da de fikk Ishmael. Og du vet historien. Hele. Det er mest. That happened with Ishmael. Så Moses, Gud, jeg kan gjøre det. Jeg kan fikse det. Og det første ting jeg gjør, jeg må søke rettferdighet. Jeg må gjøre det med min egen hånd. Så han drepte en egypter. Og selvfølgelig, det gikk ikke bra. Han måtte rømme ut. Med Gaudets liv,
den vendepunkt at jeg var ungdom, jeg er 19 år gammel, eller 17-18 år gammel, og jeg søkte Gud for en tjeneste. Gud, jeg ville tjene deg, jeg elsker deg med hele mitt liv, jeg ville tjene deg. Hva skal jeg gjøre? Jeg er ikke god predikant i denne tiden. Jeg er ikke god singer. Jeg var forferdelig singer. Jeg synger veldig dårlig. Jeg er ikke musiker. Jeg er ikke søndagsskolelærer. Jeg har ikke gave i det hele tatt. Det eneste gave jeg har, at jeg mobber mennesker. Mobber mennesker. Jeg vet at det er kulturelt, det er feil å si. Men jeg var veldig morsomt. Jeg kan bare sitte med en folk og bare lage vitser, så folk ler av hverandre. Det var min talent. Det var ingenting. Så, hva kan dette være for en tjeneste? Men Gud tok meg og en gruppe av mine venner, og vi skrev teaterstykker. Teater. Lagt en teater. Kristen teater. Så vi hadde 1,5 time teater, og forklare hele evangeliet gjennom teater. Og ungdom begynte å bli frelst. Mange. Første 10-tallet, 100-tallet, 1000-tallet, Egypt i 90-tallet. Mange ungdom blir frelst. Kom til en ungdomsleie sånn, og vi sitter en teater. Her er Gud på en side, djevelen på en side, og en predikant på en side, og har en teaterstikke i 1,5 time og forklare evangeliet. Og etter til slutt, vi bare har en altar call, og ungdom bare ser sitt liv visuelt, akkurat som Jesus brukte parables, og da de blir lindelser, og da blir frelst. Og i løpet av 2-3 år blir veldig populært i mine kretser og blir en det som the hot shot som en evangelist og har en tjeneste og har en teatertjeneste. Gikk i Kairo, Jordan, kom til England og vokset veldig. I løpet av 6-7 år jeg var en av de mest prominent ungdom i den tiden som kan lede en ungdombevegelse for evangelist at folk kom til tro. Jeg tror flere tusen som blir frelst. Men det var en ting jeg passet ikke på. Er du klar? Hjertet mitt. Hjertet mitt. Når vi får sterk tjeneste, når vi får gjennombrudd, veldig enkelt. Huh. Ja. Det er meg. Huh. De behøvde meg. Det er jeg som gjør dette. Så stolthet, egosentrikhet, Gud behøver meg. Gud er avhengig av meg. Og Gud hater sånn holdning. Gud hater sånn holdning. Så han ga meg flere advarsel. Gaudet, repent. Nei, men jeg går til neste teaterstykke, og 35 ungdom blir frelst. Jeg behøver ikke å omvende meg. De blir frelst. Vi hadde teaterstykke, og jeg prekte etterpå, og mange blir frelst. Dette er beste bevis at Gud er med. Og jeg kom tilbake til rommet mitt, og Gud sier, repent. Ellers. Repent. Omvende deg. Hjertet ditt er ikke etter mitt hjerte. Du er flink, du har gaver, du har talenter. Det er fantastisk. Du kan la folk gråte og lere i samme teaterstykke. Du preker veldig godt og sånn. Og du er leder. Jeg hadde 30 stykker og jeg var leder. Men repent ellers. Og det er i Guds nåde han sier det. I Guds nåde han sier det. Repent ellers. Du blir omvendet deg ellers. Men i 2 år jeg omvendte ikke meg. Og jeg var litt mer akkurat som Moses. Jeg kan drepe den egypter. Jeg kan fikse det selv. Jeg. Og når Gud finner ut at det finnes ikke et håp for meg å omvende meg, hva gjør han? He tricks me. Jeg vet ikke hva er triks på norsk eller på svensk. When you trick somebody. Han lurer meg. Ja, han lurer meg. Det han lurer meg er at jeg fikk en mulighet til å gå til Amerika. Fra en egypter gå til Amerika, dette er som du finner paradis. Kan du gå til Amerika? Så gå til bibelskole og leve i Amerika, i Kalifornien, 3 måneder og kom tilbake og fortsette som jeg er. Det som jeg ikke visste
at denne dagen i oktober, i september 1997, det var det siste gang jeg skal være i Egypt. Så bare Gud tok meg fra hele tjeneste, tok meg ut av alt, og sendte meg til Amerika med 30 dollar i lomme, og jeg skal gå til bibelskole. Men jeg kjenner Bibelen veldig godt, så jeg bare gå og ha en ferie og komme tilbake igjen. Jeg har aldri kommet tilbake, men i de 3 måneder, Gud stripte meg fra alt. Jeg vet, stripte, hva er stripte på norsk? Kle av meg. Og du er flink å preke, da har vi prediket, da tar de vekk. Å ja, du er flink å prate, da tar de vekk. Ja, du er flink å snakke på engelsk, da tar de vekk. Ja, du er flink å, hva er andre ting? Ingenting. Godt. Veldig bra. Hva har jeg? Jeg har ingenting, Gud. Jeg er bare naken. Det er bare meg og deg. Veldig bra. Veldig bra. Da vi kan begynne å jobbe. Jeg kaller den tiden i 1997, 3 måneder, oppvaskemaskintid. Gud satte meg i en oppvaskemaskin. Ja. Til å bare rense alt. Til å komme til hjertet. Og det var så tøft. Altså, jeg i hele bibelskolen, jeg sitter og bare 3-4 timer i bibelskoleundervisning. Jeg klarer ikke å snakke med alle de amerikanere. Jeg går til en prayer chapel, bruker kanskje 8 timer der, og kom tilbake og spiser. Jeg var veldig rar, veldig strange, weird. Og Gud, jeg er ikke sånn. Jeg er fin, jeg er komisk, jeg er utvendt person. Ja, men du er i oppvaskemaskinprosess. Jeg må ta alt av deg, så du må avhenge av meg 100%. Jeg håper at Gud ikke gjør dette i ditt liv. For det er ikke lett. Men hvis ikke du omvender deg, han må gjøre det. Det er ditt valg. Jeg husker veldig godt, en dag de bedt meg, vi hadde Halloween-kveld. Og det Halloween-kveld, de delte oss inn i gruppe. Og vi skulle gå til forskjellige kirker og preke til ungdom. Og de bedt meg til å preke. Og da jeg var veldig begeistret, ok, jeg kan bare gå og be og spørre Gud om et budskap, så jeg kan preke til de ungdom. Så jeg brukte kanskje 4 timer å forberede en budskap. Og etter jeg kom ut til å gå med den gruppe, men de reiste, jeg var sent, så de reiste uten meg. Så jeg stod der, Gud, jeg har bedt å forberede en predike, og de reiste uten meg. Så lederen av skolen sa, ja, den gruppen reis, gå med den gruppen. Ja, men hva skal du gjøre? Det spiller ingen rolle, bare gå med dem. Så jeg tok Bibelen og gå med dem. Nei, jeg trenger ikke Bibelen. Her, vi skal ikke preke, vi skal leke med barn. Hva? Skal vi leke med barn? Jeg har forberedt en preke. Nei, det er ikke viktig nå. Så hva skal jeg gjøre da? Her, de barn kommer til deg, de spiller som en golf med ball. Så barnet kaster ball. Du hjelper dem å hente ball tilbake, så de kaster det igjen. Så han har kastet tilbake, de kaster det igjen. Det er ikke åndelig. Så jeg brukte 3 timer kastet ball med de dumme barna. Så jeg var så erg på Gud. Hva er det du driver med? Jeg er bedt, og jeg har forberedt meg, og gjort alt jeg kan, og gjort alt riktig, og til slutt... Du nekter meg å preke, og ikke bare det, jeg bare spiller med de dumme barn. Jeg hatet barn denne tiden jeg var i. Ja, det er ikke barn, og jeg kjente ikke barnmentalitet. Det var det verste jeg kunne gjøre. Og Gud sa til meg i hjertet mitt, det du gjør nå, å leke med barn, i mine øyne, akkurat samme som du står på prekestol og preker sterk predike. Det er akkurat samme for meg. Jeg behøver ikke deg. Jeg behøver å fikse hjertet ditt. Og hvis du er fornøyd på predikestol, akkurat som du er fornøyd å leke med barn, da er du finished test. Da er du klar. Uff. Det var ikke godt å høre, men det er det som Gud gjorde med meg. Dette er min andre omvendende punkt. Gud tok meg fra en tjeneste, veldig suksesstjeneste på grunn av pride. Hva er pride på? Hæ? Stolthet, på grunn av stolthet. Gud hater det som er stolt. Og han gir nåde til ydmyke. Jeg vet Skandinavia har ikke stolthet i det hele tatt.
Altså, hvis du ser på forskjellige folk, egypter eller de snakker hele tiden. Men i Skandinavia, det er veldig stille, men det finnes en stolthet i hjertet, som du ikke ser som amerikanere og egyptere. Men det er samme hjerte. Hjertet er evil, det er det Bibelen sier. Så den dagen du tillater stolthet ta over hjertet ditt, Gud er din fiende. Ikke på en dårlig måte, men hans misjon å knuse deg. På grunn av at han elsker deg. Det er litt rart, men når du tillater stolthet til å komme i ditt hjerte, Gud blir din fiende. Og sitt misjon å knuse deg, så du kommer tilbake til å være ydmyk, så han kan begynne å bruke deg igjen. Does that make sense? Halleluja. Andre vendepunkt med Peter i Matteus. Peter sitter her, de sitter med disiplene, 12 disiplene, og spiser fisk og litt mer kanskje McDonald's, jeg vet ikke hva de spiste den dagen. De sitter der, og Jesus kom med et spørsmål. Du, gutter, hvem sier folk jeg er? Alle, du er John the Baptist, du er Elijah, vi vet ikke hvem du er. Boom! Kom en åpenbaring fra Peter. Du er Messiah, the son of the living God. Halleluja! Alle var veldig begeistret av den åpenbaring Peter har. Du er fantastisk, Peter! Du hadde så mye åpenbaring. Du fikk din åpenbaring som mange fariseere kan ikke ha. Ja, det er meg. Du vet ikke. Jeg har en åpenbaring. Jeg er fin med åpenbaringer. Jeg er ekspert på åpenbaringer. Jeg har 332 åpenbaringer som jeg har fått i mine notepad. Jeg er en åpenbaringsekspert. Halvtime senere, de drikker som te, og etter tepause, Jesus sa til dem, du gutter, jeg må bare snakke noe alvor. Hva er det, Jesus? Om noen uker, eller noen, en liten stund, jeg blir tatt, og jeg blir drept på korset. Men ikke bekymre dere, jeg skal stå opp igjen etter 3 dager. Nei, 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 nei. Dette skal ikke skje, Jesus. Jeg kan ikke tillate dette til å skje til deg. Det er jeg, Peter, det er jeg som har åpenbaringer. Du skal ikke gå til korset. Jeg har en plan for deg, Jesus. Her er boka min for en plan. Vi skal gå til Nazaret, vi skal gå til Samaria. Vi har en plan her. 5 år plan. Skal du gå til korset i stedet? Er du gæren? Jeg forlater alt til å gjøre den planen med deg. Og jeg har en åpenbaring. Husker du ikke det? Bare en halvtime siden. Det er jeg som sa det til deg. Og Jesus svar er så rod. Hva er rod på norsk? Ekkel. Uhøflig. Nesten ond. Jesus ikke var den snilleste. Han sa til ham, behind me. Angel? Nei, han sa, behind me, Satan. Ja, det er ikke pent. Tenk at du kan på K-fallet møte på morgen, og broren sier, jeg har en profetisk ord for deg. Jesus sier til deg, behind me, Satan. Det er ikke morsomt. Så Jesus sier til Peter, vik for meg, djevelen. Du tenker etter mannstanker, og ikke et gudstanker. Ja, men han har åpenbaring. Vet du hva? Du kan ha det beste, det sterkeste, det salveste, det smergeligste åpenbaringer, og i samme ånd, og samme moment, og samme tid, og samme dag, du har den mest strategiske, menneskelig, evil heart inni deg. Du kan aktiveres på begge samme onsdag. Det er rart. For vi tenker ikke sånn, hvis han er hellig, han er så fantastisk, han må være hellig hele tiden. Nei, ikke det. Vi har et hjerte. Det er en vendepunkt med Peter her, at han fant ut at jeg kan få det mest sterkeste åpenbaringer, men jeg fortsatt kan
kan oppføre meg menneskelig, med jalousi, med frykt av mennesker, med alt. Med. Jeg tenker på mennesker, jeg tenker på verden, jeg tenker på mine ambisjoner, og alle dette. Og Gud, Jesus kan ikke ha det. Og Peter måtte omvende seg. Jesus har ikke gjort det enkelt for han. Jeg forstår, Peter, hva du mener. Jeg forstår. Nei! Buff. Slutt med det! Jeg håper at Gud prater med deg i dag. Jeg bryr meg ikke om du liker meg etterpå. Jeg bare håper at Gud prater med deg i dag. Fordi jeg tror Gud skal prate til forskjellige folk på forskjellig nivå i dag. Så jeg håper at Gud prater med deg. Jeg vet ikke hvilken vendepunkt at Gud skal treffe deg. Men jeg bare kaller det og sier det som det er. Og da, let God be my witness. Og Peter, etter han blir løftet opp og bare slapped in the face, he just wondered, like, hva skal jeg gjøre da? Hva skal jeg gjøre? Og han venter litt. Tredje punkt med Moses. Han blir frelst, mirakuløs. Han drepte Egyptus, og han måtte rømme. Og han følte, jeg er ferdig. Hvor mange av dere gikk gjennom den følelsen, jeg er ferdig? Ja, jeg gikk gjennom det også. Jeg er ferdig. Nå bare, jeg rømte fra Egypt, og bare passet på sauer i ørken, så etter å være en egyptisk prins, det var veldig ydmyke. Og ikke 5 år, ikke 10 år, ikke 10 uker, 40 år, han glemte alt i ørken. 40 år, vi hører ingenting. Vet du hva? Jeg fikk 3 måneder i vaskemaskinen i Amerika. Gud var veldig nådig med meg. Med Moses, han brukte 40 år i oppvaskemaskinen i ørken. I Sinai, og det er varmt. De hadde ikke aircondition der. Det var veldig varmt. Og Gud bare jobbet med Moses, til han glemte alt. Til han sier, du vet du hva? Jeg er ferdig. Jeg kan gå til himmelen. Jeg kan bare ferdig med livet mitt. I am finished. Oh, what is this? Noe brenner der. Det var en tilfeldig dag. Det var ikke, ja, nå 10 dager til jeg skal treffe Gud. Nå det er 7 dager til jeg skal møte Gud. Nå er jeg 4 dager til. Nei, han bare gikk og ta seg ord akkurat mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Akkurat samme dag. Og bare på fredag, 10:00, han skulle bare finne en sau. Og la så en et eller annet brenner. Det er litt rart. Og han gikk der. Og det var en ny vendepunkt i sitt liv. Kan hende det er en vendepunkt for deg i K-fallet i kveld? At Gud treffer deg på denne måten, eller i dag, jeg vet ikke. Men det er en punkt at du aner ikke at Gud kommer og besøker deg. Du allerede ga opp, du allerede bare delivered the license plate of the car, that's an expression. Det er bare, jeg er ferdig med bilen, vil ikke ha bilen lenger. Leverte skiltet av bilene i Norge når du ikke vil ha bil. Du leverer skiltene, og det er ferdig. Du bruker ikke bil lenger. Så Moses leverte bilskiltet og var ferdig med det. Og da, Gud treffet han. Og når Gud treffet han, Gud var begeistret. Gud var klar til å bruke han. Men han føler, jeg er ubrukelig. Og det er det som er vakker. Når Gud knuser deg, sier, hvordan kan du bruke meg? Jeg er ubrukelig. Ja, men 40 år siden, jeg bruker meg, jeg kan drepe din Egypter. Ja, men derfor jeg måtte sende deg til vaskemaskinen 40 år. Så når Gud treffet han en gang til, han var, jeg klarer ikke å snakke, jeg vet ikke navnet ditt, hvem er du? Og han var helt, hvis han var på jobbintervju, han skulle aldri få jobben. Hvis du leser det i Bibelen, jeg vet ikke, hva heter du? De skal ikke tro på meg. Jeg har veldig low self-image, selvtillit. Jeg har ikke selvtillit. Jeg klarer ikke å snakke. Han var en leder, klarer ikke å snakke lenger. Han hadde alle excuses. Vet du hva? Jeg kan bare summarize for you, Gud, mens du brenner og fin og sånn. Jeg er ubrukelig. Bra! Da kan jeg bruke deg! Det er helt imot hva verden tenker. Verden tenker motsatt.
Han er talentfull, han klarer å snakke, han har bachelor i det, doktorgrad i det, gjør det i det, har connections, har det, han har det. Moses, han har ikke connections, han er ikke talentfull, han stadder, han klarer ikke å snakke, han har bad history. Ja, det kan jeg bruke han, fordi han er knust. Men den andre, den er veldig vakre. Nei, jeg kan ikke bruke han. Han synes så mye av seg selv. Så hvis jeg bruker han, han sier det er meg. Han sier det er han som gjør det. Så vente 5 år til. Gud, jeg kan ikke være så tøff. Det er opp til han. Jeg kan vente 5 år. Jeg kan vente 10 år. Jeg kan vente 20 år. Eller jeg kan vente 2 uker. Det er opp til han. Hvis han tillater meg til å knuse ham 100% og sier det er du, Gud, som er viktigst i livet, ikke tjeneste, ikke ektefelle, ikke barn, ikke familien. Å, kan jeg ikke si det? Ja, Jesus sa det i Bibelen. Ingenting, ikke eiendom, ikke yrke, men det er deg. Jeg er her. Bruk meg. Å ja, det kan jeg. Den vendepunkt på Moses, han skiftet. Og fra denne dagen, Moses, Gud brukte han hele veien, 40 år til. Hadde ikke noe problem med Moses. De var beste venner. Fordi han er ferdig fra vaskemaskinen. Er du i vaskemaskinprosess? Det er ok. Ikke kjempe med det. Bare si, ok Gud, gjør det fortest du kan. Jeg er klar, jeg er åpen. Mange ganger, vi forlenger den vaskemaskintid. Fordi vi er ikke klar. Så det blir lengre og lengre og lengre. Og Gud er ikke microwave Gud. Jeg sa, ok, hvis du ikke, microwave, den er, hva er microwave på norsk? Ja, en gang til. Mikrobølgen. Han er ikke sånn. Gud sa, jeg kan ikke gjøre ting fortere. Hvis du ikke tillater meg til å jobbe, det vi må bruke litt lengre tid. Ja. Tilbake til Gaudet. Før jeg Gaudet her. Så jeg var i Amerika, og jeg var veldig happy i Amerika. Etter den tiden jeg er ferdig, jeg forlatt alt i Egypt, og Gud i mirakuløs måte forsørget. Jeg kom til Amerika med $30 i lommet. Jeg hadde ikke penger til å vaske klær. Gud bare forsørget for alt og sendte meg til Ukraina med $1,000, og han sørget mirakuløst. Og ga meg et ord. Ikke sette røtter i Amerika. Jeg hadde familier i Amerika. Broren min hadde limo-business, så han sa, Gaudet, ferdig med din bibelskole, og kom, jeg kan være, gjøre deg en, i Amerika og fikse en green card for deg og alt. Bare ferdig med din åndelige greie du gjør, så vi kan bruke deg i Amerika og kan være med oss i familien. Men jeg bedt til Gud, og Gud sa, nei, ikke Amerika. Jeg sender deg om 2 år til en annen nasjon. Jeg visste ikke hvilken nasjon i det hele tatt. Men jeg visste etterpå at jeg traff en ungdom i oppgift, team i Ukraina, og de inviterte meg til å komme til Norge. Oi! Og når jeg inviterte meg til å komme til Norge, jeg skjønte ingenting om Norge i det hele tatt. Jeg hadde ikke peiling for hva Norge er, fordi Norge er ikke veldig kjent i verdenskartet. Men jeg bedt og følt Gud si, ja, dette er din vei. Jeg hadde en del ambisjon i Amerika, jeg kunne lede en ungdom i oppgift til base og flere ting. Men jeg bedt, og Gud sa, yes, gå der. Så jeg gikk til Kairo, fra Amerika, gikk til Kairo til å søke visum. Det er en veldig interessant og sann historie. Gikk til søkevisum med min pass. Jeg har egyptisk pass. Så jeg leverte passet. Og sa jeg ville ha en misjonær vise til Norge. Han sa, ja, men du er kristen. Ja, ja, det er en kristen organisasjon. Nei, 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 vi behøver ikke kristne misjonærer. Hvis du er muslim, hvis du er en imam, du kan få visum med en gang. Vi behøver imamer. Jeg kan ikke forandre meg. Jeg er ikke en imam. Jeg er en kristen misjonær. Ja, men du får avslag på passet. Det er ikke bra for deg. Ikke søke. Jeg sa til henne at jeg bare søker. Og hvis, hun sa, men har du penger? Nei, vi er ungdom i oppgift. YOM. Vi har ikke penger. Andre betaler for oss. Norge er det dyreste land i verden. Du har ikke penger. Å søke på misjonærvisum, dette går ikke. Du får avslag. Det går ikke. Jeg sa, men hvis jeg får avslag, da er jeg bare lydig. Jeg går tilbake til Amerika,
med bror min og Limo Business, og halleluja, så har jeg gjort hva jeg kan. Kan du bare søke? Kan du bare ta applikasjonen? Etter en uke, hun ringte meg. Hun sa at jeg vet ikke hva skjedde, men ambassadør så på din søknad for et eller annet grunn som jeg ikke forstår. Han bestemte å gi deg det første misjonærvisum fra Egypt til Norge. Han sa, ok, du har en uke. Hvis du ikke reiser, vi avlyser det. Du må reise med en gang. Jeg hadde ikke nok penger til å kjøpe billetten. Det kostet, så jeg brukte alle mine penger. Jeg må låne $2, la oss si $3 da, til å bare oppfylle den billetten til å komme til Norge. Kom til Norge, helt grønn, bare dårlig jakke, og kanskje ja, $15-20 i lommet, $30 i lommet. 1999. Og når jeg kom til Norge, det var en vendepunkt i livet mitt. Det var forferdelig. Med alle respekt til Norge, jeg elsker nordmenn. Men det var, alt var annerledes. Fiskebålet, hvem spiser fiskebålet? Ingen. Det er forferdelig å spise fiskebålet. Jeg må bare være helt ærlig. Brunost, hvem spiser brunost? Ja, det går ikke. Det går ikke. Og så, jeg kom til Nord-Norge. Jeg er fra Cairo, bodde i England et år, og i Amerika 3 år, Los Angeles. Jeg kom til 2 timer fra Tromsø, fra Nord-Norge, i en liten sted, heter Otteren, som det er 30 000 trær og 4 mennesker som bodde. Hva skal jeg gjøre? Jeg sitter der, og etter tre dager, Gud, jeg skrev i boka mi, jeg hørte Gud feil. Fordi alt var annerledes, og det var en annen oppvaskemaskin i livet mitt. Gud sa, Gud, jeg vet ikke hva skal jeg gjøre her, det er en liten skole, de behøver ikke meg, jeg vet ikke hva skal jeg gjøre i Norge, så jeg måtte faste, ikke på grunn av at jeg er åndelig, men jeg var desperat. Har du vært der før? Du faste, ikke på grunn av at jeg er åndelig, men du er desperat. Gud, det funker ikke, jeg må faste. Så jeg fastet 40 dager, første gang. Det er historie, og det er sanne historie. De fortalte ikke meg om, ok, jeg bedte dag nummer 32. Jeg gikk og gå 4 på natta, gikk og be. Og når jeg gikk og be, jeg så bevegende lys. Jeg sa, halleluja, jeg så en engel. Så jeg gikk til kameraten min på Roma og sa, du, jeg så en engel. Så du en engel? Ja, den bevegelige lys. Nei, det er Northern Light. Altså, ingen sa det til meg. Så noen ganger du bare, kan være overåndelig, så det var ikke en engel. Men i den fasen, Gud fortalte meg veldig tydelig at dette er hjemmet ditt. Skandinavia skal være hjemmet ditt. Jeg skal kalle det her til å jobbe med lokal, kirke og TV. Den 99, for jeg hadde ikke kristen TV i det hele tatt, og hadde ingenting. Men Gud bare kalte meg til Skandinavia. Og jeg sliter med den kallen, fordi jeg passer ikke. Jeg var i flere steder i landsbyer i Norge, i Nord-Norge. Jeg var den første mørke mann som kom inn i en landsby, og alle barna kom. Så jeg tok ikke det negativt, men det var bare litt morsomt. Sjokolademann, så det var veldig, veldig... Ja. Og så, det var en vendepunkt, og da Gud sa til meg at dette er ditt hjem, du skal leve her, du skal bo her, dette er ditt folk. Treffet Anne-Grethe, kona mi, og gifte oss, og det ble veldig bra i den prosessen. Kom tilbake til Peter. Den vendepunkt med Peter, når han blir squeezed på norsk. Ja. Ja. Når Jesus skulle bli tatt, og Peter måtte bare konfronteres, kjenner du han? Og han nekte han 3 ganger. Og det alle må gå gjennom det, at vi får en skvis. Hva er skvis på norsk igjen? Prøvelse. Prøvelse. Du kan gi en prøvelse. Gud bare skviser deg, det er engelsk ord. At du akkurat har en limonade og bare... presse. Så vi blir presset. Vi blir presset. Og Peter var presset, og han nekte Jesus. Jesus så ikke dette. Jesus visste om det. Og det er, vi går gjennom noen ting i livet vårt som er tøft,
Men Gud är ju säger jag bett för dig så icke du miste troen. Så hvis du tror att du går igenom din kristen liv utan att vara presset, du har fel teologi. Det finns en teologi ute, åh, bara kom till Jesus, allt ska vara bra, allt ska vara fantastiskt, allt ska vara bla bla bla. Detta är inte i Bibeln. Alla i Bibeln blir presset. Och hvis du tror att Gud kan ge dig en exception och inte pressa dig för att du har en blå ögne, då är fel. Han ska pressa dig. Han ska pressa dig. Fordi han elsker deg. Ikke fordi han hater deg. Du presser meg så hardt. Du liker ikke meg. Du elsker ikke meg. Du presser meg så hardt. Nei, det er motsatt, sønnen min. Det er på grunn av at jeg elsker deg. Jeg må presse deg. Nei, tikk, så jeg kan ta den skittende ting inn i livet, fra livet ditt. Jeg vil ikke ha et barn. Pappa, du må gi meg den. Du må gi meg den. Du må gi meg den. Jeg vil ha den. Nei, jeg kan ikke. Nei, jeg må ha den. Alle andre, pappa, gi sånn. Sånn type barn, jeg vil ikke ha. Prater Gud til deg i dag, eller? Sier han noe til deg i dag? Jeg håper det. På grunn av at jeg er glad i deg, jeg må presse deg. Jeg må knuse deg. Jeg må drepe deg. Så du kan bli fri til å løpe med meg. Jeg skal si det igjen. Jeg må knuse deg. Jeg må drepe deg. Så du kan bli fri til å løpe med meg. Den neste vendepunkt med Peter, jeg føler bare profetisk. Når Jesus kom til han, sa Peter, elsker du meg? Nei, det er ikke det. Peter, elsker du meg mer enn de andre? Gud forventer av deg at du elsker han mer av resten av denne gruppen. Offa meg. Gud forventer at du elsker han mer enn de alle andre. Og ikke bruke de andre som en eksempel, men han ville ha den kjærlighet til han, bare han. Gud er sjelu Gud, som vi snakket med i går. Han ville ha at du elsker han, bare han. Den siste med ventepunkt med Moses, når han står på foran vannet, egypter bak seg, sjøen foran han, alle de folket skriker, åh, hva skal vi gjøre? Og han vet ikke hva skal gjøre. Og Gud sier til han, jeg kan bruke deg, sette ditt den staven inn i vannet og åpne vannet, jeg skal være med deg. Gud brukte Moses veldig, veldig bra, men det kostet Moses i begynnelsen av sitt liv. Jeg kom til Norge, jobbet i Kristen TV, jobbet i Visjon Norge, og det var en fantastisk tid med Visjon Norge og Visjon Sverige. 10 år jeg jobbet som TV-sjef, og kom den vind av Gud bare kallet for noe nytt. Og jeg hadde alle grunnen til å ikke gjøre det. Hva med penger, Jesus? Hva med rykte? Det var en gang når jeg gikk ut av Egypt, og det var, jeg har aldri skal glemme det. Gud, hvis jeg ikke kom tilbake til Egypt, ryktet mitt blir ødelagt. Gud. Fordi av og til, jeg liker å ødelegge ryktet. Så det blir en layer til. En ting til å ta fra deg. Så når jeg i januar ringte Donald ofte, det var veldig fortvilet tid, fordi jeg følte en kallelse til å starte en svensk kanal i Sverige. Hvem er du? Den er egypter. Du snakker ikke god norsk heller. Du skal gjøre noe i Sverige. Hvordan det går? Men jeg følte kallet at Gud gjør det. Og så jeg hadde ikke, akkurat som i Moses, du bare, jeg hadde ingenting. Og begynte å skrike, og jeg hadde stå i dusjen en dag. Gud, vi hadde ikke penger, vi hadde ingenting. Hva skal vi gjøre? Hvordan skal vi gjøre det? Og Gud, du minner meg med det ordet. Hva har du i hånden? Bare staben. Stopp og skrike mot meg. Sette den staben. Og når du setter den, vannet skal åpne. Vi liker, la vannet åpne først. Så jeg kan si fiske her, og fiske der, og veien der. Da vi kan teste litt. Ja, det er tørr, det er tørr. Kom igjen, gutter, det er tørr. Og vi går. Men Gud fungerer ikke sånn. Gud fungerer. Nei, hva har du? Jeg hadde den tiden jeg hadde bare Facebook, Live, det er ingenting.
setter vannet og går. Den siste jeg skal dele med dere, jeg håper at Gud snakker med dere, er advarsel fra Moses liv, fra Peters liv, fra mitt liv. Moses jobber veldig bra, men en ting han ikke jobbet med, det er at han, når Gud sa til han snakke til klippen, han var så ærg på folk, så han bare slå klippen. Og Gud var ikke glad med han. Altid ikke late følelser og frustrasjoner til å ta over deg. Det beste du gjør, ta alle følelser og frustrasjoner inn i rommet ditt og spy dem over Gud. Gud aldri blir overrasket når du snakker skitt til han. Hvis du skjønner hva jeg mener. Beklager, jeg er litt rå i mine visuelle bilder. Men Gud elsker at jeg kommer med alle min skitt og snakker med han om. Han liker ikke at jeg snakker med han religiøs. Halleluja, halleluja. Takk Jesus, alt er bra. Alt er fantastisk. Nei Gud, jeg er sliten. Jeg liker ikke det. Hvor er du? Jeg prøver å finne deg. Åja, det er nesten som saltere. Det er nesten som saltere. Hvis du leser saltere, det er David bare spy alle dårlige følelser. Hvor er du? Jeg går der, du er ikke der. Du skal gjøre det. Lese på jobb hva han skrevet i 30 kapitler. Det er det som Gud ville at du gjør. Ta alle de frustrasjoner og erg til han alene. Og ikke ta actions, men med de følelser. Og med Peter, når Gud har gjort masse ting i livet sitt, når de jødene kommer inn og sitter, jeg husker det historie i apostelgjerningen, at de jødiske folk kom, så han vil ikke sitte med de folk fra som er ikke jøder, fordi han var litt redd av de jødene, skal si at du er ikke jøder. Så han hadde menneskefrykt. Så han satt med dem og ignorerte de andre. Det er Paulus som kom og konfronterer han. Dette er ikke riktig. Og det er så to ting. Følelser og mannsfrykt kan ødelegge mye i ditt liv. Følelser, kjensler på svensk, og menneskefrykt. Ta de to inn i Guds nærvær, inn i Guds presens. Gud, jeg er redd hva folk skal snakke om meg. Gud, jeg er redd av min rykte. Gud, de skal si sånn og sånn om meg. Gud skal gjøre sånn og sånn om meg. Så ta alle dette inn i Guds kamre. Gud, jeg er så frustrert. Jeg liker å gå og be og bare si alt. Og det, jeg tror det er det beste jeg gjør. Fordi når du bare tømmer alt, da Gud kan fylle opp igjen. Så de vendepunkter Gud ville, når jeg skal rappe i neste to minutter, vendepunkter i livet ditt er viktig fordi Gud skal gjøre noe i livet ditt. Med Moses, det var flere vendepunkt. At han redde sitt liv. Når han bare drepte Egypt og prøvde å gjennomføre kallelse på sin egen hånd. Gud måtte vente og sende han til oppvaskemaskin i 40 år. Og når han var klar, Gud brukte han. Og da når han bare Gud brukte hva han har til å gjennomføre sin kallelse over sitt liv. Med Peter, han blir frelst. Han hadde en mix av åpenbaring og et menneskelig kontroll i sitt hode. Verden, hva verden sier om meg, hva skal jeg, min strategien. Og Gud måtte bare bryte dette inn i seg og si til han, din kallelse er at du elsker meg mer enn de andre. Og for meg, jeg forlater Egypt siden 1997 med 30 år i lomme, og fremdeles jeg spiser og eter og har flott hus på vannet i Norge, og Gud har vært så trofast til meg, men han måtte jobbe med hjertet mitt flere ganger til å bare ta all stolthet, self-reliance, alle de tingene, at jeg er ingenting. Det eneste jeg har, en kjærlighet til Jesus. Det eneste jeg kan, er kjærlighet til Jesus. Det eneste du kan, er at du ikke finner fine musikker. Han bryr seg ikke om din musikk. Beklager. Hvis dette er litt tøff over deg. Han bryr seg ikke om din prediker.
Han bryr seg ikke om din barnehjem i Indien, som er veldig viktig for deg. Han bryr seg ikke om det. Han bryr seg om hjertet ditt. Elsker du meg mer enn de andre? Åh, jeg håper at du ser Guds hjerte. Elsker du meg mer enn de andre? Jeg elsker deg nok. Det er ikke nok for meg. Elsker du meg mer enn de andre? Når ditt svar er ja, da jeg kan stole på deg til å lede de andre. Før dette, jeg kan ikke stole på deg. Jeg håper at du tar dette imot i hjertet ditt. Takk, Jesus. Gud har en kallelse for ditt liv. Ingen kan hindre denne kallelse over hele verden. Ikke djevelen, ikke omstendigheter, ikke venner, ikke tilfeller eller familie. Det eneste som kan hindre Guds kallelse i ditt liv er deg. Er du. Og din bønn. Jesus, jeg elsker deg mer enn de andre. Jesus, ta kontroll 100% over livet mitt. Gjør hva du gjør. Send meg til India eller til Karlstad. Spiller ingen rolle. Jeg skal følge deg 100%. No matter what. Den bønn fra trofast hjerte. Garantist. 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 At Gud skal gjennomføre sin kallelse i ditt liv. Den bønnen. Dette er profetisk. Kan være i kveld. Kan være i dag. Det er burning bush for deg. Kan være i dag. Gud snakker til deg. Jeg klarer ikke å snakke. Jeg klarer ikke det. Jeg er gammel. Ja, har du 80? Ja, du fikser det kriteriet. Han var 80. Den bønn. Den bønn. Gud, jeg elsker deg med de andre. Det eneste jeg har, Gud, er hjertet mitt til deg. Ta hjertet mitt. Jeg følger deg hvor som helst. Hvis du ber dette bønn. Dette er eneste garantist at Gud gjennomfører sin kallelse i ditt liv. La oss bare lukke øynene. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus. Halleluja. Halleluja. Far, jeg ber for de neste to minutter at du bare seal the message. Stempler budskapet i hjertet til de som ser her i lokalet og de som ser på TV. Du kaller for mennesker til å forlate alle de tingene som hindrer dem å være med 100%. Og i dag er frihet dag! I dag er frihet dag! I dag er frihet dag i Jesu navn! Gå ut fra fengselet! Ditt egen fengselet! Han vil kalle deg fri! Han vil kalle deg fri i Jesu navn. Han kjøpte deg med pris, sin egen blod. Han kaller på deg som han kalte på Lazarus. Ja, men jeg er død. Jeg er død i 4 dager. Jeg er død i 4 år. Jeg er tapt. Jeg er tapt i ørken i mange, mange år. Jeg mister kallelse. Nei, du har ikke mistet kallelse. Jeg er død. Nei, du er ikke død. Se på meg. Se på meg. Det er jeg som kunne løfte dem opp fra døden. Det er jeg som kunne kalle deg på en dag fra ørken til en misjon. Fra ørken til en kallelse som tar resten av ditt liv til å gjennomføre. Er det noen som er umulig for meg? Det er ingen som er umulig for meg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jesus. Kamilianne, og røre mennesker nå. Bekrefte din budskap i Jesu navn. Sette dem fri i Jesu navn. La den dagen bli en dag som de er kjøpt fri fra selvomdømmelse. I Jesu navn, vi bryter det. Selvkritisk. Fordømmelse over livet. Dag på dag, natt på natt, uke på uke. Det blir brytet i Jesu Kristi navn. Vi bryter den bånd av fordømmelse. I Jesu navn. Akkurat nå, Jesus.
Gjør det i hjertet, gjør det i ånden, i Jesu navn. I Jesu Kristi navn. Djevelen vil ikke leke med oss, den leker med fengselet. Du er god, men du er ikke god. Du er god, men du er ikke god. Du har kjøpt mye Jesu blod, men du er ikke god nok. Vi bryter det i Jesu Kristi navn. Og la deg ta over, Jesus. Vi ber for den bønnen, Jesus, at det blir nå den bønnen at her er jeg. Jeg gir alt. Jeg vil bare elske deg 100%. Halleluja. Takk, Jesus. Halleluja. Vi blir stilla inför Herren och låter det här få verka i våra liv. Kom och sjung. Kom och sjung. Evangelistparet från Norge. Kom och sjung. Och vi gör väl denna morgon som vi har gjort varje samling här att vi ger tillfälle för att ge en offergåva. Vi pålyser det med glädje. Vi menar att det hör till gudstjänstfirandet. Att vi vill ge av våra gåvor. Gud välsigne dig. Det är pionjärmissionen som står som garant och arrangör för den här konferensen. Och vi tar inte i första hand upp kollekt för omkostnaderna. Utan vi vill vara med och vinna världen. Och så förstår vi allihop att det finns omkostnader. Men vår bön och det vi har i våra hjärtan är att det ska bli en härlig mereffekt av de här mötena. Att medel kan sändas ut för att vinna människor för Herren. Gud välsigne dig. Vi lyssnar till en eller ett par sånger här innan Donnarberga gård går in och tar hand om avslutningen av gudstjänsten sedan och talar. Mår ni gott? Tack Jesus. Herre, jag tackar dig att du är nära. Och vi behöver inte fara upp till himlen för att hämta dig ner. Du kom till oss. Och du kommer, Herre. Och du berör djupt och du talar ut med oss. Jag prisar och lovar dig, Herre. Tack för en underbar vederkvickelse i sången här nu. Då du kommer att sanktionera budskapet på ditt förunderliga sätt. Precis som vi behöver få erfara det var och en. Halleluja. Vi lovar och ärar och prisar dig. I Jesu Kristi namn. Amen. Halleluja. Kärlek vi. Jesus.
En sang til jeg er veldig glad i å synge. Nå kan det høres ut som jeg liksom, åja, jeg har tatt preken, jeg og kan den. For han begynner, sangen begynner sånn, jeg er ei noe i meg selv, det er en sak for meg, jeg er klar. Men det er jo sant, vi har gjort opp det med oss selv, at i oss selv så er vi ingenting, men Herren han er alt. Men det er en lekse, og det er en vei å gå. Så jeg har ikke nådd fram målet. Det er ikke det jeg tror. Men Herren gir oss ikke opp, takk og lov. Jeg er ei noe i meg selv. Den sak for meg er klar. Jeg feiler titt og snubler her på alt jeg har ei svar. Men enda er jeg elsket. Thank you.
er veldig takksamme for de her dagene. Og personlig så kjenner jeg en veldig stor takksamhet til det som ble sagt nå. Som en bekreftelse på det som vi hørte i går Gud tale gjennom Ove. Det er sterkt. Gud går på djupet. Og denne utgivende kjærlek som Gud har, ty så elskade Gud, at han utgav at elska Gud, det er at ge til Gud, egentligen. Ge tid, ge livet, ge gåvorna, ge allt. Om inte någon har Herren kär, står det i Kontibrevet, så är han förbannad. Du kan ha tro, säger Paulus, som förflyttar berg. Du kan offra dig själv till din kropp att brännas upp. Men har du inte kärlek så är allt värdelöst. Allt ser ut att handla om kärleken. Och det har vi fått bevis på här idag, bland annat. Hur Gud handlar med oss. Och det är förunderligt, så underligt kanske, men jag skulle också säga någonting här idag. Så jag sa till Gud, Gud, vad vill du jag ska säga idag? Är det något speciellt? Och då kände jag den heliga andes ledning där Gud talar om kallelse. Ja. Så jag tänkte, när Gaudat började, då är det rätt. Då är vi på samma linje. Och jag vill inte upprepa naturligtvis något speciellt utav det som är sagt. Men jag tänkte på tre stora kallelser i en människas liv. Och när jag läser Matteus evangeliet exempelvis, bara helt kort här, ifrån fjärde kapitlets 19 vers. Han, Jesus, sa till dem, följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de näten och följde honom. Han gick vidare och fick då se två andra bröder, Jakob, Zebedeus son, och hans bror Johannes. De satt i båten tillsammans med sin far Zebedeus och gjorde i ordning sina nät. Han kallade på dem och genast lämnade de båten och sin far och följde honom. Det har också konsekvenser med sig att svara ja på den kallelsen. Följ mig. Kom till mig. Om någon, säger Jesus, vill efterfölja mig, så försakar han sig själv och tar sitt kors på sig. Och han går ännu djupare och längre och säger, den som älskar fader eller moder, eller barn, eller hustru, eller man. Så är han inte värdig. Om man inte älskar mig mer än fader och moder och så vidare, är han mig inte värdig. Så jag upptäcker idag på nytt igen, där vi verkligen behöver, och jag behöver uppleva, det är ju en förnyelse i kärleken. Det är inte gåvorna som gör oss starka. Det är frukten. Det är inte manifestationerna. Med händer och fötter och dans och det där yttre manifestationer. Det är frukten. Andens frukt åter är kärlek. Vad är en frukt? Det är en del av den produktion genom liv. För en månad sedan ungefär så kom vi från USA till Hönö. Vi har ett körsbärsträd
som blommade. Vad vackert det var. Och jag brukar ta ett kort på det när det är som vackrast. Jag gjorde det. Tänkte vad vackert det här är. Men det var en tillfällig sak. Nu när vi skulle åka så tittade jag ut på trädet och så var det små såna här begynnelsen till körsbär. Det är en process som pågår. Det är någonting som håller på att ske. Frukten bara inte exploderar. Är det någon som inte hör telefonen? Eller? Ja. Säg att jag tar samtalet sen. Kom till mig, sa Jesus, ni alla. Om någon vill följa mig. Kom till mig, den största inbjudan man kan få i livet. En kallelse från Gud till gemenskap. Det är det första han är intresserad av. Därför så handlar hela Bibeln om detta. Att Gud vill ha gemenskap med alla människor. Och varför sker då inte hans vilja? Jo, därför att inte alla människor vill ha gemenskap med honom. Men Gud vill att alla ska bli frälsta. Och hela verksamheten är inte ett mål utan ett medel till att förverkliga Guds vilja. Du och jag är till därför att vi är en del av Kristi kropp och vi har det liv som är i honom och han är i oss, Kristus i oss. Nu lever inte längre jag, säger Paulus, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever, det lever jag inte för mig själv, utan det lever jag för Jesus. Är det min telefon kanske? Stäng av den. Säg att jag tar samtalet sen. Jag hade glömt att stänga av den. Är den avstängd nu? Bra. Tack för hjälpen. Det ser man. Jag hade den i bakfickan förut. Och min fru varnade mig. Du har väl stängt av telefonen? Ja då. Tänkte jag. Man kan ta fel. Bara helt kort. Den absolut största inbjudan har vi fått i uppdrag att förmedla till andra människor. Först följ mig. Och vad sa han sen till lärjungarna? Gå ut. Gå ut i hela världen och förkunna evangelium för allt skapat. Jag hoppas att den här konferensen och det här mötet får bidra till att både jag och du blir mer och mer engagerade i det som är Guds vilja. Att vi löses lite mera bort ifrån egoismen som så hårt vill snärja oss. Att vi kan se frukten av, glädjen av att verkligen satsa för Guds rike. Ja, men jag kan ju så lite. Ja, men gör det lilla du kan, sjung min mamma ibland när jag inte ville gå och handla för henne. Gör det villigt och glatt, heter det. Snart är dyrbara tillfällen fly. Och sen är det ju inte på oss det beror om det ska ske någonting. Har vi gjort det Gud sa vi skulle göra, vad sker sen? Det tar Gud hand om och den heliga ande och den person det eventuellt gäller. Eller den sak det gäller. Det är förunderligt. Paulus han säger, jag planterade. Apollos, han vattnade. De gjorde vad de skulle. Det är så enkelt. Men ändå så svårt att förstå eller så svårt att praktisera. För där tror jag ligger hemligheten till att Guds ord på nytt ska ha framgång i människors liv. Om inte Guds ord når människorna så kan inte Gud tala till dem.
Och det kan inte ske någonting. Vi talar om väckelse med all respekt. Jag vet vad det menar. Men det står inte i Bibeln. Men det står att Guds ord hade framgång och lärjungarnas antal förökades. Det var framgång. Var då och när? Jo, när lärjungarna gjorde precis det som Jesus sa de skulle göra. Som vi hörde, lägg ut näten på högra sidan, hörde vi häromkvällen. Varför det? De hade ju försökt på vänster sida. Och det vet alla som har något i huvudet. Och det har vi ju allihop, eller hur? Att i en båt, även om den är stor, om du lägger ut nätet där eller nätet där, så är vi i ett område där fisken kan finnas. Men man hade inte fått någonting. Men han sa, gör så här, lägg ut det på högra sidan. Och hade Petrus varit riktigt mänsklig just då, så han sagt, det begriper du väl att det här fungerar inte så. Det var en som var ute och fiska, och han fick mycket fisk. Han drog upp den ena torsken efter den andra och tänkte, åh vilket bra ställe det här, tänkte han. Det måste jag komma ihåg. Så tog han fram kniven och så gjorde han ett märke i båten. Här är det. Det där ska jag utveckla en annan gång. Men när det står att Paulus, han sa så här. Jag planterade, Apollos vattnade. Men, står det, Gud gav växten. När ska jag lära mig det? Att jag måste plantera om jag ska få någonting. Eller jag måste så. Jag kan inte gå ut på åkern. Jag hade faktiskt tankar. Jag har många tankar. Ibland kan jag förverkliga dem, ibland så glömmer jag. Och speciellt nu när man börjar bli lite tåren. Så är det lätt att göra. Eller så, ja, så blir det inte av för annat tar vid. Men jag hade tänkt göra ett litet potatisland. Och jag såg inför min inre syn när blasten började komma. Och jag såg när det blommade. Jag tänkte, i midsommar har vi färsk potatis. Men jag har inte satt i spaden ens än. Så det blir ingen färsk potatis från mitt område i mitt land. Men hade jag grävt upp det, satt potatisen där och gett dem den möjligheten, dödsmöjligheten. Som Jesus sa om vetekornet, om inte vetekornet faller i jorden och dör så blir det ett ensam korn. Men om du dör är det mycket frukt. Och det ligger en stor hemlighet i detta med döden där. Det vill säga att man skiljs ifrån mycket av sitt eget. Och här har vi att lära. Jag tror vi hade nytta av. Och jag tror att väckelsehistorien hade nytta av att chartreinismen i Bohuslän och att lutherdomen och att prästerna kom hem och läste och hade husförhör. Tänk. Sen när predikanterna kom och sa du får välja himmel eller helvete, så visste folk vad det handlade om. Jag väljer ju himlen, och så blev många frälsta. När vi gick i skolan, jag gick ju i folkskolan, och vi hade kristendomsundervisning i varenda dag. Jag tror jag hade nytta av det i mitt liv. Jag gick till söndagsskolan, jag gick på juniormöten, jag gick på väckelsemöten. Det planterades och det vattnades och Gud gav växten. Och en dag så var det moget för mig att bara ta emot. Det är en process. Kallelsen till gemenskap. Kallelsen att göra Guds vilja. Att gå ut. Gå ut. Kära Gud, gå till den. Kära Gud, gå till den. Jesus, jag vill att du går till min granne här. Jesus, gå till den. Tala till den. Var står det någonstans? Nej. Men Gud talade, säger. Du går till den.
Du går til den. Du går ut i hela världen. Du gör det. Vi ska inte göra Gud till en springpojk som vi dirigerar liksom. För vi har tro. Om vi har tro så har vi handling att göra det Gud har befallt oss. Och då har vi fått lydnad. Och när vi lyder, då är Gud med på ett alldeles speciellt sätt. Det betyder inte att vi är fullkomliga. Då hade inte han tagit Petrus. Han visste ju hur Petrus var egentligen. Tänk vad han fick gå igenom. Men han valde honom. Simson valde han. Han visste ju vad som skulle ske med Simson. Men Gud hade en plan ändå. För en världens grund var lagd så står det att Gud har utvalt oss i Kristus. Till att vara heliga och ostraffliga för honom. Och en dag kommer vi stå inför honom. Heliga och ostraffliga. Och till dem som står på hans högra sida ska han säga. Gå in i min faders rike och ta i besittning det som jag har tillrätt åt er. Halleluja. Det kommer en dag, en skördedag. När hela den här processen, mognadsprocessen i tiden har gjort sin verkan. Och det står att när Guds tid var inne så sände han sin son. När Guds tid är inne så sänder han sin son igen. Oavsett om du har trott om han kom före eller efter vedermödan eller mitt i eller efter eller när det händer. Han kommer på Guds tid. Ja, men när ska det ske, sa lärjungarna. Ja, säger Jesus, det kommer inte er att få veta tider och stunder som fadern i sin makt har fastställt. Men ni ska få kraft och bli mina vittnen. Det är det som intresserar honom. Och en dag ska vi stå där. Halleluja. Bärgade för evigt. Och därmed är vi inne på den tredje kallelsen. Gud kallar till gemenskap. Gud kallar till uppgifter. Och en dag så kallar han oss hem. Hem. Nu har den gått bort sig. Ja. Den har inte gått bort. Var en kristen så gick han hem. Jag vill hellre, säger Paulus, flytta från den här kroppen och vara hos Herren. När vi flyttar från den här kroppen, när anden och själen flyttar från den här kroppen, då flyttar vi hem till Herren, står det. Vi måste vara här. Det kommer en kallelse för oss. Speciellt den troende. När han kallar oss hem. När vi kan säga som Paulus. Jag har fullbordat mitt lopp. Jag har bevarat tron. Nu ligger rättfärdighetens segerkrans till red åt mig. Och Herren ska ge den till mig. Halleluja. Pris i Gud. Är du redo? Är du redo, du som ser och lyssnar på TV nu? Är du redo? När den stunden kommer då Gud kallar. Ja, möjligheten finns. Jesu Guds sons blod renar ifrån all synd. Det finns hopp. Det är mycket i den här världen som försöker hindra människor. Men det finns hopp för den som vill. Därför ska du be nu tillsammans med oss. Käre far i himlen. Vi tackar dig att du talar till oss i kärlek. Du talar till oss därför att du älskar oss. Och trots våra fel och brister och tillkortakommanden. Slöhet och likgiltighet och lathet många gånger och olydnad. Så ger du inte upp. Du håller på. Därför att du har bestämt dig för. Att fullborda ditt verk. Du har gett så mycket, du har gett allt, Jesus, för att vi skulle få allt. Halleluja. Vi lovar dig, Herre, för att du är med oss den här dagen och i den här stunden, i det här mötet. Och kanske också nu i den sändningen som går ut via TV. Tack att du räcker ut din hand och inbjuder människor att komma och uppleva din nåd till frälsning. Många som kan säga ja till din kallelse och gå din väg. Halleluja.
för att när du kallar oss hem, att vi verkligen går hem, att vi är på rätt plats i rätt stund. I Jesu namn. Amen. Jag föreslår att vi slår an ett A eller C-akkord och så sjunger vi i en förnyad överlåtelse. Jag har beslutat att följa Jesus. Kunde det kännas gott? Och titta lite grann på de som sitter bredvid dig. Vi är tillsammans, vi lägger hjärta till hjärta. Vi står nära varandra och vi känner att det är ett personligt beslut, men det är också ett gemensamt beslut. Ett förnyat trohetslöfte till mästaren som en gång stod i min väg. Min ungdoms Gud. Ja, jag har upplevt mycket av det den här vintern. Det är precis som att livet hinner i fatt. Min ungdoms Gud står där och förnyar kallelseorden som en gång fick mitt hjärta att brinna. Och det finns inga kompromisser. Och då kärleken rör vi oss, då har vi inte lust till kompromiss. Vi bara längtar efter att få vara renhjärtade och helhjärtade och hängivna. Jag har beslutat att följa Jesus. Och innan vi sjunger det så vill jag också pålysa. Jag har känt mycket tydligt att jag ska be till Gud om att det får bli dophögtid på Kåfalla i helgen. Tycker ni att det är bra? Vi har varmt vatten och varmt väder och ett jättefint badland. Och en pojke kom till mig före gudstjänsten här och sa att jag är den första som nog ska anmäla mig. Så kom och prata med mig, prata med vem som helst av oss. Och så bestämmer vi en tid imorgon eller söndag och har en ljuvlig dophögtid. Jag har beslutat att följa Jesus. Hörrni, det är inget betryckt, inget lagiskt och tungt vi förkunnar. Det här är vägen till frihet. Vägen till frihet, det är att våga ge honom frihet. Att våga ge sig här. Ser du? Kom Janne Ternvall, det är så roligt att du är här. Kom så sjunger vi. Vi har suttit länge, alldeles strax reser vi oss upp. Kallelsen till gemenskap, kallelsen att gå ut. Är det någon här som minns min kära vän Karl-Erik Salberg? Han levde som han lärde. Jag tror varenda kväll han åkte hem från Klara kyrka så hade han med sig någon stackare som fick sova i tvättrummet och var som helst. Han bara levde så. Och så blev Karl-Erik, han var märkt av sjukdom, han skulle snart gå hem till Herren. Men han var inbjuden till en stor pastorskonferens i Dalarna. Och jag tror att det är uppemot 500 pastorer och präster och ledare som har väldig kunskap om detta att tjäna Gud. Och han har blivit inviterad för att tala över ämnet: hur ska kyrkan nå ut? Och han kommer fram och tittar lite på lappen. Jag ser att frågeställningen är följande: hur ska kyrkan nå ut? Svaret lyder: gå ut. Kan jag få mitt arvode? Jag står med den här kanalen, Sverigekanalen, som når till Sverige och Danmark och Finland och runt om Skandinavien, de nordiska länderna och ännu längre då på internet. Vill du vara med och ge en gåva och stödja oss så att vi kan betala våra kostnader, då sätter vi stort värde på det och säger tack på förhand. Vi står upp. Jag har beslutat. Yeah.
en dimension till av helhet allvar. Och jag skulle önska att vi riktigt känner att det är en stund av värdighet då vi sjunger: jag följer korset och lämnar världen och aldrig mer tillbaka gå. Jag vet vad jag vill, mitt val är gjort. Med oss alla.